Jeg har brukt en halv time cirka og fått en helt svart søppesekk med boss. 3. mai så det en aksjon. Hele Rogaland rydder. Alle kan ikke rydde alt, men alle kan rydde litt. Så jeg oppfordrer alle dere der ute til å være med og bidra. Ta med dere bosset hjem. Vær med 3. mai, men vær med alle andre dager også. Vær med og rydde naturen.